Hei og velkommen til Blodkreftforeningens webinar om diagnosen KML, kronisk myelogen leukemi. Jeg heter Eddie Grønseth, er sekretariatsleder for Blodkreftforeningen og skal være programleder her i dag. Men de viktigste personene står ved siden av meg her, det er Tobias Gededal, som er overlege på hematologisk avdeling på Rikshospitalet. Vi har med oss Hanne Molat Hellerud på skjermen bak her. Hun sitter i hovedstyret til Blodkreftforeningen og er også KML-pasient selv. Men først så gir jeg ordet til Olav Jøsne, som er styreleder i Blodkreftforeningen. Ja, velkommen til seminar. Velkommen til seminar om KML. Og det er jo velkommen til de som er nydiagnostiserte, de som har diagnosen eller har hatt den en stund, og også pårørende, de nærstående. Det er en gruppe mennesker som vi har ønske om og nytte av, håper vi, den informasjonen som vi kommer til å dele med oss på seminariet i dag. Vi har dessverre ingen mulighet til å møtes fysisk, så det blir en digital sending, webinar som vi kaller det. Og det er også bra, for da blir det jo mindre reiseutgifter og mindre reisetid for dere som er med. Og vi har også i løpet av året i Blodkreftforeningen brukt tid på å trykke saker, trykte materialer. De fleste av dere kjenner kanskje til den brosjyren vår som heter «Til deg som har KML». Den må dere bare be om å få flere av. Bruk den, del den med deres leger, del den med andre som dere får behandling hos, hvis ikke de kjenner den, for at de kan bruke den videre eller ha nytte av informasjon. Iblant kan i hvert fall fastlegene ha nytte av den informasjonen, og det kommer vi jo tilbake til i løpet av tiden vi har sammen nå. Og vi har også laget denne som heter Blodkreft fra A til Å. To nyttige saker som vi har sendt ut så mye vi kan, men vær så snill, bare si fra om dere ønsker mer av det. Vi er glad for å distribuere og spre informasjonen som dere kan ha nytte av, eller dere kan ha nytte av å gi til andre som skal lære og kjenne litt mer hva dere har av utfordringer. Med det så vil jeg ønske dere velkommen. Jeg vil takke de som bidrar og har bidratt til arrangementet, og ønske dere en nyttig, god time nå, nesten to timer, nå foran oss. Takk for det, Olav. Jeg bare begynner litt sånn før vi går på selve hovedpresentasjonen din, Tobias, men jeg skjønner jo at KML er jo en diagnose som før ikke hadde så mange andre behandlingsalternativer enn en ganske tøff transplantasjon. Og så 2001 så kom det en medisin som endret alt. Hva er egentlig KML, og hva er på en måte den behandlingen som har vært standard frem til nå? Ja, takk for spørsmålet, takk for invitasjonen. KML er en veldig spesiell sykdom, i hvert fall for meg, men også generelt, fordi det er den første sykdommen hvor vi egentlig har fått målrettet behandling. Første kreftsykdommen, eller blant de første. Og det hele begynte i, omtrent da jeg ble født i 1960, så satt det to hematologer i Philadelphia og så på blodutstryk, eller de så på kromosomene til blodcellene til pasienter som hadde det som da het kronisk granulocytisk leukemi, som jo er KML. Og det var datidens genteknologi. Da, når cellene deler seg, så krøller de opp kromosomene for å kopiere genmaterialet, og da kan man se det i mikroskop, og det var sånne bilder man tok. Og da så man at alle de som hadde KML, de hadde et kort, lite kromosom 22. Og det er den første genetiske forandringen som er forbundet med kreft hos mennesker. Så skulle det gå i hvert fall 10-15 år til før genteknologien ble så bra at man kunne vise at det var kromosom 9 og 22, en del på den lange armen av de to kromosomene som byttet plass. Og så skulle det gå 10 år til før man fant at akkurat der de to kromosombitene ble skjøt sammen på kromosom 22,
så ble det et nytt gen som ble avlest og som kodet for et protein som gjorde at cellene begynte å dele seg veldig. Og det er dette proteinet som imatinib setter seg på ryggen til og inaktiverer, sånn at disse cellene får anledning til å begå selvmord, som de egentlig skal når det er noe galt fatt. Så, og det tok altså 40 år nesten før denne kromosomfeilen ble oppdaget, til man skjønte hva det betydde i praksis, og til man kunne utvikle spesifikk behandling. Og ja, det var kanskje nok om hva det er. Det er altså en blodsykdom, og det er også viktig å si at vi snakker jo mest om kronisk fase KML. Men det er viktig å være klar over at KML er en sykdom som ubehandlet alltid ender opp i en akutt leukemi, som det er veldig vanskelig å gjøre noe med, og da blir det ikke noe greie på det uten en transplantasjon. Så det er hovedhensikten med behandling, er å hindre progresjon til en akselerert skråstrek blastfase. Og det klarer vi ganske godt i dag med såkalte tyrosinkinasehemmere, hvor Glivec imatinib var den første. Og det kom på en kongress i den amerikanske hematologiforeningen i 1999. Jeg var ikke der, men jeg var hjemme og jobbet og mottok de som hadde vært der. Og dette var så oppsiktsvekkende resultater at det var egentlig ingen som trodde at det kunne være sant. Og som mange av dere vet, så var det transplantasjon som var den eneste behandlingen fram til imatinib kom. Og det at liksom en transplantasjon skulle kunne erstattes med en pille til frokost, det trodde vi ikke. Men det som også skjedde, det var at på forventningen, altså før det var gjort store studier, så sluttet man nesten, eller antall transplantasjoner gikk raskt ned før man egentlig visste hva Glivec skulle gi på sikt. Nå vet vi selvfølgelig det, nå har vi brukt det i mer enn 20 år, og det har vært en fantastisk reise egentlig. Hanne, du fikk jo KML etter 2001, så du slapp vel hele denne runden med transplantasjon og det som der var. Vi skal snart se en film med to av våre medlemmer som har, hvor den ene blant annet har vært gjennom transplantasjon, som fikk det ganske tidlig. Men jeg tenkte bare aller først å høre litt med din pasienthistorie, Hanne. Hvordan, vi skal komme litt tilbake til det litt mer etterpå, men bare sånn litt, hvordan har dette artet seg for deg? Jeg kan jo si det helt kort, at jeg fikk diagnosen min i 2013, og startet med Glivec da ganske umiddelbart, og har byttet over til imatinib, da jeg har skjønt at det er vel egentlig noe av det samme. Jeg har vært så heldig at jeg har respondert veldig bra, og det har jo gjort at temaet om å slutte med medisiner har jo blitt aktuelt for min del. Så jeg er kjempeklar for det i 2021. Og så er det jo klart at en del bivirkninger og sånn er det jo, og så er man litt usikker på om det handler om det ene eller om det andre. Og i samtale med andre med samme med KML, så har jeg jo skjønt at det er en del fellestrekk. Men jeg har i hvert fall respondert veldig godt på medisinene gjennom så å si hele perioden. Jeg var veldig, veldig glad for det, men er også veldig veldig spent på det jeg skal i gang med nå i 2021 da. Jeg vet ikke om jeg skal dele noe mer enn det. Jeg har jo delt den historien før, for så vidt. Ja. Vi skal høre på en historie fra Agnar Berland og Bente Larsen, som har delt sin erfaring med KML, som også ligger ute på vår nettside, men vi tar en titt på den her. Agnar Berland, 67 år. Bosatt på Askøy utenfor Bergen, fikk diagnosen kronisk myelogen leukemi i 1995, ble transplantert med fremmed donor i 1996.
har vært gjennom en tøff behandling. Den gangen var det full dose cellegift, og risikoen for at man overlevde var faktisk ikke mer enn 40%. Men jeg kom tilbake igjen og var i jobb igjen et års tid etter behandlingen. Så jeg har jo vært heldig, for å si det slik. Og har jo vært yrkesaktiv frem til for ca. 10 år siden jeg ble pensjonist. Kronisk myelogen leukemi, forkortet KML, er en benmarkskreft som ikke vi ser så veldig ofte. Kanskje rundt 50-60 nye tilfeller i Norge hvert år. Fram til 2000 så var det eneste kurativ behandling, det var stamcelletransplantasjon, altså benmarkstransplantasjon. Men så, rundt 2000, så kom det en ny medisin, og så markerte en ny æra i kreftmedisin. Og den medisin, den tabletten, går inn og hemmer direkte den spesifikke genforandringen eller kromosomforandringen som kjennetegner alle pasienter med kronisk myelogen leukemi. Veldig mange kan leve et normalt liv, og de slipper transplantasjon, og til og med så kan noen pasienter som responderer veldig godt på disse medisiner, slutte medisiner og kan være varig kurert. Jeg heter Bente Larsen, jeg er 61 år, og jeg fikk diagnosen KML i desember 2007. Og jeg tenkte med en gang når jeg fikk diagnosen kreft, at jeg skulle gjennom kanskje benmarkstransplantasjon, cellegift, strålebehandling. Nei, jeg fikk en mirakelkur, følte jeg. Jeg skulle ta 2 kapsler om morgenen og 2 om kvelden. Og jeg gikk 5,5 år med medisin, og så får jeg et nytt tilbud om at jeg skal prøve uten medisin. Nok en mirakelkur. Og nå har jeg vært 6 år snart uten medisin, og det går veldig bra. Jeg lykkelig har et godt liv uten særlig fokus på kreften. Jeg går ikke rundt og tenker på det, for å si det slik. Det har jeg ikke gjort. Det var de første årene var litt spennende når man var på kontroll, men jeg fortsatte med å gå på kontroll en gang i året på Haukeland, for å si, for å følge med sykdommen. Så. Men jeg selv har erklært meg frisk, for å si det slik. Men så jeg opptrer som jeg er frisk, for å si det slik. Og føler meg frisk. Ja, Tobias, dette var jo gode historier å høre. Og fortsatt så skjer det mye på forskningssiden på dette området. Det er en av de tingene vi vil at du skal fortelle oss litt mer om i dag. Ja, jeg blir rørt når jeg ser det. Jeg husker begge to. Jeg var på hematologen, begynte på hematologen i 1994, og det gjorde jo veldig inntrykk på meg, de som ble transplantert. Og jeg var også så heldig å være Bentes doktor, men hun kom inn i den mer moderne æraen da. Når det gjelder, altså, dere kan tenke dere at når noe sånt skjer, altså denne oppdagelsen av at en pille til frokost kan hele en leukemi, så er det jo veldig, veldig mange ting som skjer i industrien og i forskningsverden. Da blir det plutselig mye ressurser. Og det vi gjorde i Skandinavia da, det var at vi lagde en nordisk studiegruppe som Henrik Hjort Hansen i Trondheim har ledet de siste 8-10 årene, tror jeg. Og vi lagde studier sammen, og vi begynte med behandlingsstudier. Etter hvert så ble det koblet på mer basale problemstillinger. Hva var det som kjennetegnet disse cellene? Var det andre signalveier som kunne angripes? Og ikke minst, hva gjør immunapparatet for å hjelpe til å kurere kreft? For i dag så vet vi det at kreftceller er jo egentlig fremmede og skal jo bli oppdaget av immunapparatet. Så kan man si at når man har fått kreft, så har immunapparatet sviktet, men det har vi lært de siste 10 årene, at de har det, men immunapparatet kan vekkes igjen. Så det er veldig mange
veldig mange interessante forskningsproblemstillinger, og det vi også oppdaget ganske raskt i hele KML-samfunnet, det var at imatinib virket ikke bestandig. Det var så mange som 40% som trengte et annet medisin, og den andre medisinen kom ganske raskt, og mekanismene for resistens ble også et intenst forskningsfelt. Nå er det kombinasjonsbehandling som vel er studien koblet med den nordiske studien, koblet med basal biologiske problemstillinger. Interferon var jo det stoffet som var den nest beste behandlingen etter transplantasjon, og som de fleste fikk før Glivec, fordi at transplantasjon dessverre bare var tilgjengelig for de få. Da måtte man både ha en donor og man måtte tåle det. Så nå har vi kjørt flere studier hvor vi har kombinert først imatinib med interferon, så dasatinib med interferon, og nå er det bosutinib med interferon. Og den siste studien er nå, så vidt jeg vet, i ferd med å bli ferdig inkludert. Så det har vært veldig spennende og ført til et veldig godt internasjonalt samarbeid. Det er sikkert jo, og det siste, det er, kommer nå et nytt, en ny tyrosinkinasehemmer som virker litt annerledes på BCR-ABL. Tidligere så har det vært sånn at både imatinib, nilotinib og dasatinib blokkerer en grop i BCR-ABL-proteinet, sånn at det ikke kan signalere lenger. Nå har det kommet et stoff som binder seg på et annet sted på BCR-ABL-molekylet, sånn at den lomma blir endret, sånn at med den samme effekten at det ikke kan binde energigivende fosfat og slutter å signalere, så cellene kan begå selvmord. Så det er veldig mange spennende ting som skjer, og det har fått konsekvenser for andre leukemiformer. Jeg har et spørsmål i tilknytning. Dere gir jo stamcelletransplantasjon fortsatt som en del av behandlingen for en del. Og du sa før så var det bare for de få. Nå er jo dette blitt mer tilgjengelig som en behandlingsmåte for de aller fleste. Eller er det sterke begrensninger? Altså, det er jo fremdeles en farlig behandling, og for de fleste KML-pasienter så rettferdiggjør ikke sykdommen med den behandlingen vi har i dag, og ty til en allogen stamcelletransplantasjon. Men det er riktig at vi kan gjøre det lindrigere, og vi har langt flere ting å hjelpe oss med når det gjelder å behandle komplikasjoner. Vi har soppmidler, vi har blodprodukter, vi har nyre antibiotika, vi har nyre diagnostikk, og vi har en veldig god støttebehandling, intensivmedisin og så videre og så videre. Så det er helt riktig at allogen stamcelletransplantasjon er mindre farlig i dag enn det var, men det er fremdeles ryggen mot veggen. Da skal annen behandling har liten sjans for å virke. Det er det, men det er en del av det totale håpet som en pasient har når de har fått en diagnose, at det her er det både medisin og transplantasjon som virkemidler som dere tar i bruk. Du har helt rett i det, og det er viktig å si at de som blir transplantert i dag, det er enten pasienter som ikke er i kronisk fase lenger, altså som er kanskje blitt diagnostisert i en akselerert eller en blastfase, eller så er det pasienter som har sviktet på disse tyrosinkinasehemmerne en etter en. Og det er viktig å si at det går ganske bra. Ja. Så det vi var redde for, at det å utsette transplantasjonen med disse medikamentene skulle føre til dårlige resultater, det ser ikke ut som det gjør. Så transplantasjon, hvis disse medikamentene ikke virker, er absolutt god behandling. Du har jo forberedt en presentasjon også, så
den må du jo gjerne dra for oss. Ja, altså oppdraget, eller det som jo er i vinden nå, det er dette med å slutte med medisin. Så det blir, jeg har oppfattet det som oppdraget, så jeg tenkte jeg skulle si litt grann om det. Altså, det ble sagt at vi kunne begynne å bruke imatinib i 2001, ble det sagt. Men det er ikke helt riktig, for det tok litt tid før det ble godkjent. Og det var en studie som vi var med på i Norge, men vi var så få i Norge. Og det var altså Glivec versus cellegift og interferon, som da var det beste. Men Novartis, som drev den studien, de syntes nordmenn var så få at vi var ikke interessante. Men vi var jo veldig ivrige etter å få være med, for å få muligheten til å tilby våre pasienter dette her. Så Geir, som den gang var formann i Norsk Selskap for Hematologi, han fikk jo oppdrag. Han fikk penger til en flybillett og reiste til London. Og så fikk han oss med, men da var det ganske sent, så vi fikk inn 3 norske pasienter i den studien i sin tid. Og så ble det godkjent, og vi transplanterte nok litt lenger enn vi kanskje ettertid burde ha gjort, fordi at vi trodde ikke helt at det var for godt å være sant. Og da er det som regel ikke sant, men dette har vist seg å være sant. Men etter hvert så oppdaget vi at imatinib virket ikke hos alle, eller tappte sin effekt. Og da var det internasjonale miljøet ganske raskt å finne hovedmekanismen for det, og det var at denne lommen som imatinib blokkerer, den endret seg. Og da kunne de på en måte slippe unna imatinib. Så kom dasatinib, og så kom nilotinib, og etter hvert bosutinib. Så i dag så har vi langt flere medisiner å bruke. Og spørsmålet er da, hva gjør vi når man kommer med nydiagnostisert KML? Det som også hører meg å si, det er at når det gjelder imatinib eller Glivec, så har vi nå brukt det i ca. 20 år. Og det er også for godt å være sant, det er ingen, eller det er ekstremt sjelden at det er alvorlige bivirkninger, og med alvorlig så mener jeg bivirkninger som gjør det direkte farlig. Det er ikke sånn at imatinib er fri for bivirkninger på langt nær. Men vi var jo redde for at det skulle kunne disponere for annen kreftsykdom, og så videre og så videre. Og det viser seg at det har ikke gjort det. Det viser seg å være veldig trygt. Og etter hvert så har det blitt billig da det kom, så husker jeg da var jeg 20 år yngre og tenkte kanskje at jeg skulle kjøpe meg en Volvo. Og da kostet et år med imatinib, det kostet en Volvo stasjonsvogn, 400 000. Og det var ekstremt mye penger den gangen. Vel, hvis du sammenligner med de andre medisinene, så er det ikke så mye lenger. Men den gang så var det veldig mye. Og det å bli transplantert kostet omtrent en halv million. Men nå snakker jeg meg litt ut på viddene, men hva gjør vi når man har en nyoppdaget KML i kronisk fase? Jo, da må man bli enig om et behandlingsmål. Og vi vet i dag at hvis vi får til en respons som vi kaller MR3, altså en molekylær remisjon 3, som tilsvarer 3 log reduksjon i BCR-ABL, altså det er et slags mål på mengden KML-celler, hvis den faller med 3 log, ikke fra pasientens utgangspunkt, det er litt mer komplisert enn som så, det er et gjennomsnitt av pasienter, så vet vi at pasienten blir gammel og dør av noe annet. Under forutsetning at de tar medisinene, og at man blir monitorert, sånn at man kan endre hvis responsen avtar. Så for de fleste så vil, altså de fleste av oss vil jo bli så gamle som mulig, med best mulig livskvalitet. Og det er egentlig målet.
Men så er det jo en del ting med disse medikamentene. Blant annet er det vanskelig, man kan ikke bruke det i graviditet i regelen, i hvert fall ikke de første 6 månedene. Og er man da ung kvinne, så er det jo om å gjøre å prøve å få så god respons som mulig, sånn at man fortest mulig kan slutte. Og da vil vi som regel sammen med pasienten, altså pasientene må jo være med på dette her, og bestemme, så vi vil velge såkalt annengenerasjons tyrosinkinasehemmer, som alle sammen er mer potente. De får sykdommen fortere i kne, men de har dessverre noen potensielt alvorlige bivirkninger, som gjør at de ikke er like trygge år etter år etter år. Men hvis på en måte hensikten er å kunne slutte med det, så kan det hende at summen blir bedre, selv om du begynner med et litt mer potent og kanskje litt mer farlig medikament primært. Så for de fleste så blir det å oppnå en MR3, altså en molekylær respons, som er sånn at vi vet at de blir like gamle som andre og dør av noe annet enn KML-en. Eller å få til en behandlingsfri remisjon så fort som mulig, for eksempel for å kunne gjennomføre et svangerskap. Så det er de to hovedmålene for kronisk fase. Og det er selvfølgelig pasientpreferanse viktig, og så er bivirkningsprofilen viktig. Nilotinib er nok ikke gunstig for folk med hjerte-karsykdom på sikt, hvis man skal gå på det i årtier etter årtier. Og dasatinib har en evne til å stimulere immunapparatet som er bra med tanke på KML-en, fordi at jo mer det stimulerer, jo bedre respons får det på grunnsykdommen. Men det kan gi bivirkninger som for eksempel væske i lungesekken, væske i lungene og en del andre ting. Sånn at da må man veie disse tingene opp mot hverandre og ha pasienten med på laget. Så det er viktig å ha behandlingsmål. Og så har vi hele tiden, eller KML, det var en kar som het Sokal som levde før vi hadde tyrosinkinasehemmere, og han fant ut at hvis du hadde stor milt, hvis du hadde mange umodne celler i blodet, og hvis du hadde mange basofile og et par ting til, så hadde du dårligere prognose. Så det var en sånn prognostisk score som gjaldt for interferon og cellegift, men det gjaldt jo ikke for tyrosinkinasehemmere, altså Glivec og Glivecs etterkommere. Og da viste det seg ganske fort at behandlingsresponsen var det viktigste prognostiske tegnet. Altså det viktigste målet på hvordan det skulle komme til å gå med pasienten. Og vi samlet oss tidlig. ELN står for European Leukemia Net, og da ser dere det står her i 2006, 2009, 2013 og 2020. Dette er guidelines som vi følger, og som det er veldig viktig at KML-pasienter blir fulgt i dette nettverket og etter denne oppskriften. Og hvis dere ser på de første, hvis dere ser på L1 2006 og 2009 og 2013, så er det PFS, altså progresjonsfri overlevelse, som er behandlingsmål. Men når vi kommer opp i 2020, de siste retningslinjene, så er det fremdeles progresjonsfri overlevelse. Det er det som er det viktigste, å bli gammel og dø av noe annet, og selvfølgelig ha det bra i den tiden. Men det er også TFR, som er treatment-free respons, altså sånn at du kan slutte med medisinene.
Og så ser dere at det, når det står CCYR, så betyr det komplett cytogenetisk respons. Da ser vi på kromosomene. Det er en ganske grov metode sammenlignet med molekylære metoder, hvor vi kan se på en av 100 000, kanskje en av en million celler, om det er leukemiceller. Så vi monitorerer mye dypere ned i sjøen, ned i isfjellet. Og så var imatinib, det var det eneste vi hadde fram til omtrent 2006, og da var det ikke mulig å bruke det som førstelinjebehandling. Og vi holdt på imatinib fordi at dataene var mest her, og det ble jo selvfølgelig gjort studier som viste at man fikk raskere kontroll med de etterkommerne, dasatinib og nilotinib, men de var begge to beheftet med en del bivirkninger. Men i dag så er det, avhengig av disse behandlingsmålene som jeg prøvde å redegjøre for i stad, så er det mulig å bruke alle de fire vi har. Vi kaller imatinib for første generasjon, og det er nå generisk, det vil si det har gått av patent. Det betyr at det koster ikke en Volvo stasjonsanlegg, det koster 5000 kroner eller noe sånt i måneden. Hva får du for det? Jeg spør deg, hva får du for 5000 kroner? Hvilken type bil jeg får for det? Ja, det må bli en veldig gammel folkevogn. Nei, du får en bra leasingavtale for 5000 i måneden. Ja, det gjør du. Det gjør du. Kanskje til og med en Volvo. Kanskje en Volvo til og med. Ja. Men i dag er det mulig å starte med første eller annen generasjon, avhengig av behandlingsmålet. Hvis førstelinjebehandlingen svikter, så har det vært, og førstelinjebehandlingen er i imatinib eller Glivec, så har det vært vanlig å gå over på annen generasjons behandling. Men når førstelinjebehandlingen svikter, så skal man alltid begynne å tenke på eventualiteter, og vi har da alltid transplantasjon i bakhodet, selv om vi sjelden trenger å bruke det, fordi at i hvert fall i halvparten av tilfellene, så vil annen generasjons TKI, altså tyrosinkinasehemmer, gjøre susen, sånn at pasientene slipper unna en transplantasjon. Dette er i grunnen en gjentagelse. I førstelinjebehandling så velger vi enten imatinib, som er første generasjon, eller dasatinib, nilotinib eller bosutinib, som er annen generasjon. Og vi velger ikke ponatinib. Det er en kjempeeffektiv behandling, men den hemmer flere kinaser og har nok mer bivirkninger. Og det er ikke sånn at imatinib og dasatinib og nilotinib og bosutinib heller er fri for bivirkninger, men ponatinib er nyere og hemmer flere sånne kinaser, sånn at, og det ser ut som det har betydelig mer bivirkninger. Vi er mer utrygge på det, men det virker godt, og det tolereres godt. Og så har vi da hele tiden med 3 måneders intervaller fra man er nydiagnostisert, så har vi milepæler. Vi er nødt til å dokumentere om responsen er bra nok. Og da er det dette BCR-ABL som er en slags kvantitering av leukemimengden i blodet. Det bør være under 10% etter 3 måneder. Hvis det er over 10%, så er det en såkalt advarsel, som det står på øverste linje her. Og hvis dette kan konfirmeres, da tar vi en prøve igjen etter 4 til 6 uker, og hvis det da fremdeles er over, så sier vi at det er på tide å bytte. Warning, en advarsel, betyr at man må passe bedre på, monitorere tettere. Og er det motstand, og er det resistens, så betyr det at behandlingen bør skiftes. Og så ser vi at når du ser på etter 6 måneder, så bør det ideelt være under 1%. Og etter 12 måneder så bør det være 0,1% som tilsvarer
MR3, altså det er den havnen hvor du er trygg. Hvis du da tar medisin, gjør som doktoren sier, og blir monitorert, så blir du gammel og dør av noe annet. Men det kan jo enda ha bivirkninger allikevel, så det kan jo være interessant med en behandlingsfri remisjon. Og ideelt sett så bør man da være her mellom 6 og, ved 12 måneder. Så vi har sånne kart som vi screener dere i, og det er viktig å gjøre. Og så er spørsmålet hvorfor vi ikke bruker annen generasjon standard. Jeg har sagt at det er mer effektivt, men jeg har også sagt at det har potensielt flere bivirkninger. Sånn at vi gjør det først og fremst hvis det er en høy risikoskår ved diagnose. Da er det litt større sjanse for at sykdommen kan glippe unna imatinib enn en av de andre. Men den er ikke veldig stor, den er ikke så stor at det gjenspeiler seg i overlevelse faktisk, hvis man ser på større materialer. Og så er det pasientens eventuelle andre sykdommer, legning. Er det mye autoimmun sykdom i familien, og pasienten kanskje har tendens til leddgikt, så vil vi helst ikke gi dasatinib, da vil vi kanskje gi nilotinib og så videre. Og så er det tilgjengelighet og kostnader, det er jo heldigvis ikke noe problem i Norge. Og så er det selvfølgelig dette med behandlingsmål. Og bare for å ha sagt det, altså vi har prøvd ganske mange med pasienter, og så presser de ned i en MR4, som man må ha, vi skal komme tilbake til hva man må ha respons for å kunne slutte. Men hvis man ikke klarer det, og pasienten ikke for eksempel skal bli gravid eller noe sånt, så det hender det ofte at vi går tilbake til imatinib, for da kan man veldig ofte ha en såkalt MR3, altså denne trygge havnen, hvor man vet man blir gammel og dør av noe annet, med et medikament som er mindre potensielt farlig. Så det er lov å forsøke seg hvis grunnen er god, og grunnen kan være bivirkninger. Det bør ikke være mer enn det, eller det kan være ille nok. Så er det det jeg var inne på, altså imatinib versus annen generasjon som førstelinje behandling. Fordelene, altså det grønne her, er jo at som jeg sa, så gir det raskere responser. Og det gir færre som må bytte behandling etter 3 måneder, fordi de kommer lavere i leukemimengde, og det reduserer risikoen for tidlig progresjon. Det er ikke noe å lure på, men det er altså ikke sånn. De pasientene blir ofte reddet, sånn at de dør ikke. Så det gjør ikke noe med total overlevelse, overall survival. Og det er nesten alltid assosiert med mer bivirkninger, og det er alltid også dyrere. Når det gjelder second line, så skal vi tenke på transplantasjon. Altså hvis primærbehandlingen, uavhengig av hva man har startet med svikter, så må vi tenke bredt. Man må tenke på transplantasjon, og man må velge annenlinjebehandlingen klokt. Og da må man også se på disse mutasjonene, den lommen jeg sa, og da er det noen som har det, og da kan man velge et annet medikament som ikke bryr seg om akkurat de mutasjonene, altså de forandringene i lommen. Og så kan man komme i mål på det. Så i dag har vi mange muligheter. Og så er det igjen sånn at bytter vi medikament, så har vi et kart igjen. Dette er en gjentagelse av det forrige kartet. Da har vi et kart så vi vet hvor vi bør være. Altså hva slags respons og kontroll vi skal ha på sykdommen etter 3 måneder, 6 måneder, 9 måneder, 12 måneder. Og avhengig av hvor man er der, så må man eventuelt gjøre endringer eller fortsette. Så er det hvem er det da som kan slutte, og hvor mange er de? Og dette vil nok forandre seg litt over tid, men de må ha dype molekylære responser,
Og slik det ser ut i dag, så er det helt nødvendig, det tenker jeg kommer til å være nødvendig bestandig å ha en motivert pasient, for de må monitoreres og gå til kontroller, eller dere må kontrolleres hyppigere. Og så må det være på et senter som kan tilby en skikkelig labservice for det å ta disse BCR-ABL-prøvene og få de analysert. Det kan gjøres mange steder, men det må være kvalitetssikret. Sånn at, så, fordi de er så viktige disse, for behandlingsvalg, disse verdiene, at det må være en lab som deltar i et kvalitetssystem. Og i Norge så er det faktisk bare, så vidt jeg vet, i Oslo Universitetssykehus som gjør det nå, akkurat for denne analysen. Og så må pasienten være innstilt på at de må komme oftere. Og så bør de være i første kroniske fase, fordi at hvis man har hatt en utvikling av sykdommen, og den er brakt tilbake i en annen kroniske fase, så er sykdommen mer ustabil. Da er det mye høyere sjanse for å få et tilbakefall, og da er det også høyere sjanse for at du får det vi kaller klonal evolusjon, at sykdommen på en måte får fred til å bli mer vanskelig å behandle, rett og slett. Og så bør man, ut fra det vi vet i dag, så bør man ha stått på tyrosin kinasehemmer i 5 år. Og man bør ha hatt en MR4, altså 0,01 eller bedre, i minst 3 år. Det er de ideelle kandidatene for å slutte. Og så er det spørsmål hvor mange kommer den situasjonen at de har stått på TKI minst 5 år og har hatt en respons svarende til MR4 3 eller flere år. Og da ser vi på denne blå linjen her. Det er nilotinib, altså annen generasjon. Der ser vi at 50% kommer i den situasjonen at de kan slutte etter 12 år. Mens på imatinib, hvis man bare står på det, på 10 år, så er det, da er det 29, står det ikke det? 29. Men poenget er at man kan godt komme dit med imatinib, men det tar mye lengre tid da. Og dette viser at jo bedre responsen er, jo bedre går det. Det vil si, og så kan man, som jeg sa, switche. Vi har hatt flere studier på det, og vi får flere til å komme innunder de kriteriene for å stoppe ved å skifte til annen generasjons tyrosin kinasehemmer. Og her er det nederste er imatinib. Her er det 20,8% som er i den situasjonen, mens hvis du skifter de til nilotinib her borte, så er det dobbelt så mange som kommer i den situasjonen. Så det er jo ikke alle som kan regne med å komme i en situasjon hvor det er trygt å stoppe, for de fleste vil måtte stå på det. Og så er det sånn at la oss si at ca. 40% har potensialet til å kunne komme i en sånn situasjon, så er det sånn at når man stopper, dette er 100% som da har en MR4 her, Når de mister respons og kommer opp i MR3, altså det som er grensen for en trygg havn, så har vi hatt en regel at de skal på medisin igjen. Og dere ser at i løpet av et år så er 60% på igjen, da er det 40% igjen her. Men har du klart deg et år, så er det veldig få som faller fra.
Og vi har nylig i regi av den nordiske gruppen, men også av Europa for øvrig, vist at hvis man er i MR4 eller bedre 3 år etter at man har sluttet, så er det ekstremt lite, det er ekstremt stor sannsynlighet for at man kan fortsette ut medisin. Men altså, man må monitoreres, for vi vet ikke hvem det er, og vi har jo god behandling, sånn at det er viktig at vi oppdager de som må på igjen, og da er monitoreringen tettest det første halve året, og her står det månedlig i 1 år. Vi har praktisert månedlig i 1,5 år, og så har vi hatt annenhver måned i det neste halvåret, og så har vi hatt hver tredje måned hvis det ikke er detektabelt. For da er du over i 12 måneder her, og da ser du at det er få som, det er en liten risiko for at du må på igjen. Og hva er faren for dette her? Eller faren ved å stoppe medisin? Det er at du kan miste teoretisk, altså frykten for at det ikke skal virke igjen. Det har jo vi vært veldig redd for, men det viser seg å være ubegrunnet. Det finnes selvfølgelig unntak som bekrefter regelen, men regelen er at de fleste, eller aller aller fleste, er unntakene som ikke responderer på den samme medisinen igjen. Og så er det selvfølgelig at man kan få progresjon av sykdommen, at den blir mer motstandsdyktig, liksom der nede i dypet, men det er heller ikke noe særlig holdepunkter for oss. Så lenge vi monitorerer og starter med tyrosinkinase-hemme med en gang på de som får tap av respons, så går dette veldig bra. Men det er et fenomen som det vel var en svenske som beskrev første gang, at de fleste når de slutter med medisinen, da oppdager de jo hva de har hatt av bivirkninger. Så de fleste har det mye bedre. Men noen få, de får muskelsmerter, muskel- og leddsmerter, når de slutter med Glivec eller tyrosinkinase-hemmer. Og så er det selvfølgelig psykologi, ikke sant? Når du står på et medikament som stabilt har holdt deg under grensen mange år, så kan man jo bli litt skvetten av å slutte med det. Så det er sånn dette er. Men de som tilfredsstiller disse kriteriene, altså som har stått på tyrosinkinasehemmer i 5 år, og de siste 3 årene har hatt MR4 eller bedre, altså at mindre enn 0,01, de kan stoppe, og halvparten av de, eller 40% av de, kan regne med å være uten medisin. Men det blir, sånn summa summarum, så blir det jo under 20% av de som kommer inn med en diagnose som på sikt kan stoppe. Så det er jo ikke så mange, men for de som kan det, så er det jo bra. Jeg lurer på om vi skal ta Hanne inn igjen i studio her, fordi at du har jo en drøm om at dette året her, at vi ikke bare skal bli kvitt korona, men at du også skal bli kvitt medisineringen din på KML. Skjønner vi ikke det? Ja, det er jo sant. Og så har jeg lyst til å si at jeg synes det er veldig fint at vi kan ha medisinering på KML som et tema. Først og fremst, for jeg tenker at det kan gjøre hver og en av oss bedre rustet da, til å stille spørsmål til legen vår i forhold til behandlingen. Jeg vet jo det at Gede Dahl sa på et seminar jeg var på tidligere, at vi som pasient må hjelpe legene å bli gode ved blant annet å stille spørsmål. Og jeg tenker at ved å få mer kunnskap, da, så blir vi bedre rustet til å stille og vite hva vi skal spørre legen om. Nå er jeg så heldig at jeg via Blodkreftforeningen enten har vært på seminarer eller i styremøter, eller da også som likeperson, så har jeg snakket med en del folk hvor jeg litt tilfeldig kanskje har fått en del informasjon, da, som har vært nyttig for meg å ha med meg i samtaler med min lege. Blant annet det der med hvor aktuelt det er for meg å slutte med medisin.
Så det håper jeg også at andre synes er nyttig å høre noe om. Og som likeperson så har jeg hatt flere telefoner med folk som snakker om bivirkninger, og at det er litt vanskelig å vite hvor går grensa for å kunne spørre om kan jeg bytte medisin, eller hvordan er det her, hvor går grensene da? Og så nevnte jo Gedde Dahl nå livskvalitet i sted, og det kan jo være relativt, men jeg tenker at det er fint å snakke litt om det, og nå kommer vi tilbake til bivirkninger kanskje på et senere tidspunkt, men jeg har jo en del spørsmål. Nå har jo du svart ut en del av det allerede i PowerPoint-presentasjonen din, men jeg vet ikke om jeg skal stille noen av de spørsmålene nå. Kom igjen med det, du. Ja. Ja. Det er også å være lyttere her og høre spørsmålene og svaret tatt ut av på en måte det tekniske. Da. Du har jo sagt noe om hvem som kan slutte med medisiner, og så er jo det kanskje det viktigste. Men liksom hvordan det vil foregå? Hvor ofte, hvis det blir sånn, hvis jeg tar meg som et eksempel, da, hvordan går vi fram? Hvor starter jeg? Jeg startet å snakke med legen min for så vidt, som har sagt at ja, nå er du klar. Du må ha et møte med Aud, antagelig. Og så må dere bare bli enige om når du skal stoppe. Og så må du ha avtaler hver fjerde uke, hvor vi måler BCR-ABL, eller hvor hun måler BCR-ABL. Og hvor du selvfølgelig melder tilbake om du har blitt kvitt bivirkninger, eller om du har fått nye bivirkninger uten medisin. Altså, det forekommer jo, men det er jo ikke reglene, altså, det er jo unntaket. Og de aller, aller fleste merker først når de slutter med medisinen at de har hatt bivirkninger. Og så sier du slutte. Er det sånn at du slutter med en gang, eller er det snakk om nedtrapping? Nei, vi bare slutter. Bare slutter. Kan jeg spørre også da, hvor lenge, du sier hver fjerde uke til kontroll, hvor lenge skal du holde på med det da? Altså det vi har brukt i studiene da, det er hver fjerde uke eller hver måned i 6 måneder. Og så du her på denne anbefalingen fra utlandet, holdt jeg på å si, så har de sagt månedlig i 12 måneder. Men det egner seg kanskje ikke, altså vi har i hvert fall brukt annenhver måned til neste halvåret. Og hvis man får en verdi på 0,1 eller høyere, så skal man på igjen. Da har man sviktet. Så kan man kanskje tillate seg å ta en kontroll igjen etter noen uker uten å stoppe, og hvis det da har gått ned igjen, Så kan man, vi ser av og til det at det undulerer sånn rundt 0,1 en stund, men da må man passe på. Så reglene i studiene har vært 0,1%, fordi at er man under det, så vet vi at det går bra. Ja. Og så hvis man da har gått et år uten at det har vært noe tap av respons, så går vi over til hver tredje måned, og forløpig så tenker jeg at det bør være livslangt. Ja. Nå kan det, altså jeg snakket ikke om det når jeg refererte litt sånn summarisk fra forskning, men en av de tingene vi jo veldig gjerne skulle visst ved diagnose, det var hvem som trengte den ene eller den andre medisinen, og hvem som kan komme til å stoppe. Nå må vi liksom følge pasientene og se at responsen ligger der den skal en viss tid. Men kanskje er det sånn om noen år at vi finner en spesiell type celler som er mange eller lite, og så kan vi kanskje estimere at her er det stor sjanse for at vi kan stoppe, og her er det mindre sjanse for. Så det å finne markører på hvordan forløpet kan forventes å bli, det er en viktig del også av forskningen.
Men det er jo meningen at du kjenner jo doktoren din sikkert godt, og at dere går denne veien sammen. Og hun må jo holde deg litt tett i brystet det første året i hvert fall. Men da sier du at etter et år... Bare et sånt spørsmål inn her. Altså, for nå er det jo mer og mer aktuelt med type genanalyser på ulike mutasjoner på andre kreftformer. Er det også noe som kan være aktuelt her? Absolutt. Det er jo flere og flere sykdommer som blir fullsekvenserte. Så vi vet jo det at noen av disse har andre, eller i veldig liten grad, så vidt jeg vet, ved KML da. Men i AML, som er akutt myelogen leukemi, så er det jo dessverre sånn at det er mange signalveier som er rammet. Så da holder det ikke med én Glivec på en måte, da må du ha kanskje 4-5 hvis du skal oppnå det samme. Sånn at det er klart at i fremtiden så tenker jeg jo at man får hele genkartet i disse KML-cellene, og så kan man antagelig si noe ut fra hvordan det kartet ser ut. Men det er et stykke fram da. Og så er det antagelig, ja. Olav, en kommentar før ditt neste spørsmål, Hanne. Ja. Det er i grunnen et tilleggsspørsmål. Du nevnte at det eneste laboratoriet som gjorde de dybdeundersøkelsene var ved Rikshospitalet. Nei, det er ikke riktig, for de gjør det i Tromsø også, men så vidt jeg vet så er ikke de med i den der kvalitets... De var i hvert fall ikke det for en stund siden, men jeg skal være litt forsiktig. Den får dere ta sånn, men betyr det at pasienten må komme inn til Rikshospitalet? Nei, det betyr jo bare at prøvene blir sendt inn dit. Må sendes, ja. For det er jo det en guiding en kan ta med seg til sin lokale lege, at man skal gjøre de undersøkelsene. Ja. Men det er jo hematologene som gjør dette her ute omkring, så de vet jo om det. Det satser vi på. Det er et oppklarende spørsmål, Olav. Jeg hadde akkurat det samme. Jeg var litt usikker på nå om vi skulle reise til Oslo, at det var... Nei, det var det beste. Tobias ville ikke ha besøk av det. Kommer jeg likevel? Det går ikke på det, men det holder med blodprøven antagelig. Så. Det var det som var spørsmålet mitt. Ja. For du er til behandling på Gjøvik. Ja. Det er bare sånn seerne våre vet hvor vi har deg i geografien. Ja, jeg har en veldig fin lege på Gjøvik, og vet jo at hun samarbeider, og dere hematologer samarbeider jo, så får vi se. Men da kan jeg jo spørre om det, for jeg vet at det er enkelte andre som har lurt på, for det blir jo snakket om forskjellige studier, også i forhold til det å slutte med medisiner. Hva gjør folk da hvis man har lyst til å være med på et studie? Hvor finner man den informasjonen? Og er det også noe man kan snakke med legen sin om? Det skal egentlig hematologene vite, og hvis ikke de vet det, så kan de ringe til Henrik eller meg eller en annen KML-lege på et regionsykehus som skal ha oversikt over det. Ja. Det er alltid lurt å være med i en studie. Da blir man alltid passet litt bedre på. Det er fælt å si det, men sånn er det. Men det er også en av de tingene som jeg litt har tilfeldig kommet borti, da. Og tenker at det er veldig fint å få informasjon om, at det finnes studier som man kan søke om å være med på, og at det faktisk er en fordel, som du sier, da. Ja. Men dette er også sånn som en lege som ikke nødvendigvis har det i bakhodet lett kan finne ut av, og det er en utfordring dere må gi oss, og vi blir jo bedre at dere er litt kritiske. Hvis dere bare sier ja, takker, så er vi så dumme at vi tror vi gjør en god jobb, men det er ikke sikkert vi gjør det. Ja, litt tilbake til det at det er fint med sånn informasjon, for det gjør oss bedre rustet da, til å hjelpe dere med å bli gode, som du sa. Ja, må stille krav. Må stille krav, ja. Ja. Og så lurer jeg litt på, for den som da ønsker å prøve det her og slutte med medisin, er det noe man bør tenke ekstra på i forkant, eksempelvis ha ekstra energi før, under og kanskje etter? Jeg tenker for min egen del så jobber jeg fullt og kan jo kjenne på det tidvis.
Har du noen tanker eller noen råd rundt det? Altså, hva som er lurt? Jeg tenker at det er veldig individuelt, og det er jo ikke sånn at du bare kommer, du vil jo kunne komme på medisin igjen selv om du ikke taper respons, hvis det er en stor psykologisk belastning, for eksempel. Men jeg tenker at dette er ting som du må snakke med doktoren din om, og så har man jo en løpende dialog om det. Og det kan jo hende at selv om du blir kvikkere, mange blir jo kvitt en del bivirkninger som de ikke kanskje har visst at de har hatt. Og noen ganske få får noen bivirkninger som de ikke har hatt før. Men det er unntak, og det ble vi jo veldig overrasket over. Men det er klart at det virker jo, alle sånne medikamenter virker jo litt på normale celler også, selv om det er noe av det mest målrettede vi kan gi. Men da er det kanskje ikke noe ulempe å ha litt overskudd før den skal begynne med det, da? Det er alltid fint å ha overskudd, god råd og god plass. Ja. Men, og det har jo nordmenn stort sett, men dette, det kan hende at du får mer overskudd av sluttet også, sånn at det kan gå begge veier. Mm. Så du kan ikke la det være et hovedargument, synes jeg, for å la være å prøve. Men Nei. Det viktige er å ha en åpen dialog om det. Du henger med oss, Hanne. Vi skal gå litt videre og møte en annen pasient. Og så ser jeg at vi har fått et spørsmål på chatten vår her, hvor en som sier at hvorfor formidler dere i Blodkreftforeningen bare disse solskinnshistoriene om KML? Det er faktisk noen av oss som har ganske tøffe bivirkninger. Og nå skal vi til Kristiansand, for der skal vi møte Tone Schalla. Hun fikk KML i 2014. Og egentlig så burde sykdommen vært oppdaget mye før, fordi hun gikk i 2 år til sin fastlege, og uten at det ble slått alarm om blodverdien hennes. Men nå skal vi få høre hennes historie. Dyreparken, det er et fantastisk sted for min del. Her har jeg vært når jeg var liten, og så har jeg vært der, eller vi har vært der veldig mye med guttene våre. Det føles veldig trygt og godt for meg å være her, og bor bare 10 minutter med bil unna. Så når jeg ble syk, så skjønte jeg etter hvert at jeg måtte lave meg noen sånne rutiner. Plutselig var jeg jo hjemme og hadde mye tid og ville gjerne ut og gå. Og gikk jo på dagtid, og det var jo ikke noe høysesong eller noen ting. Så det å gå i dyrparken, det betydde alt for meg egentlig akkurat der, i noen viktige høst- og vintermåneder, når ting var litt heftig. Jeg fikk diagnosen kronisk myelogenleukemi, KML, i 2014. Det hele startet vel egentlig litt før. Jeg kjente ut på høsten der i 2012 at formen ikke var god. Jeg bestilte en time hos fastlegen min og tok masse blodprøver, EKG og ja, i det hele tatt. Men så fikk jeg bare beskjed om at det egentlig var ok, og ikke noe spesielt, og blodprøvesvarene hørte jeg aldri noen ting om, så da regnte jeg med at det var ok. Det var liksom det som var avtalen da. Så gikk tida, og jeg kjente at kroppen var vel ikke helt på plass. Jeg ble jo innlagt på sykehuset, og de sa at de kunne se av blodprøvesvarene at dette hadde startet i 2012. Jeg hadde byttet fastlege, og den fastlegen jeg da hadde i 2014, og han har jeg fortsatt. Han er en kjernekar og en som tok meg på alvor og fikk fortgang i prosessen. Så startet vi behandling og begynte på medisiner som heter Tasigna. Og det var jo selvfølgelig utrolig godt å høre at det fantes. Ja, de kalte det jo for en mirakelmedisin. Samtidig så opplevde jeg litt at for meg var det litt dramatisk å få en kreftdiagnose. Min far hadde mistet livet til kreft 2 år før, og hadde fulgt han veldig tett. Jeg mistet mamma oppi alt dette også. Når jeg hadde vært syk 1 år, så ble mamma kreftsyk og døde i løpet av noen uker. For meg var det ganske heftig, og det var litt som å bli, liksom nesten noen holder deg under vann og sier at du føler du drukner, og så tar de deg opp, og så sier de, haha, jeg bare tuller, liksom. Så akkurat som du har fått kreft, men du har fått en sånn dette går helt fint. Det var en litt sånn vanskelig sak for meg da. Det er noe med å finne rollen sin, for det,
plutselig når du har vært vant til å være veldig aktiv og med i komiteer og være en sånn aktiv mamma, så plutselig så følte jeg ble veldig satt tilbake og finne ut av hvordan liksom, kan jeg bli Tone igjen sånn som før da. Det er noe med å få lov å anerkjenne de følelsene som dukker opp igjen når en får en sånn diagnose. Anerkjenne at ja, det er litt tøft å høre at du får en diagnose som er ja, kreft, et eller annet slag. Også at man kan få lov å kjenne litt på det, at det er litt vanskelig. Også samtidig være glad for at det finnes medisiner, at det finnes muligheter, og det går an å leve fint med dette. Så jeg ser lyst på fremtiden. Det gjør jeg. Jeg er jo i full jobb, og jeg har guttene mine hjemme, og mannen min og familien, så det går fint. Så kan jeg gå her i parken og gå med noen ture når jeg trenger å lufte tankene litt. Så. Men jeg ser lyst på veien videre og tenker at dette skal gå bra. Ja, behandlingen blir omtalt som en vidundermedisin, men det er jo faktisk nyttet ganske mange ubehagelige bivirkninger til medikamentene. Og Tone, som vi fikk møte her i Kristiansand, fikk voldsomme plager da hun reagerte på medisinen med vondt i kroppen, kvalme, trøtthet, frysetokter, rødhet, kløe og utslett som hun fikk kortison mot for å roe ned. Men det å bytte medisin utifra bivirkninger, hvordan fungerer det? Det fungerer alldeles utmerket. Altså, det er jo en god grunn til å bytte. Jeg har blitt beskyldt for å bagatellisere bivirkningen med tyrosinkinasehemmer, og det har jeg kanskje gjort litt, men da må man huske på at jeg kommer fra en tid hvor pasientene var uten unntak ekstremt syke. Men i dag er vi i den situasjonen at vi har i hvert fall tre eller fire valg som førstelinjebehandling, og bivirkninger er god grunn til å forsøke å bytte. Og igjen så er det veldig viktig å ha god dialog med doktoren sin og diskutere gjennom fordeler og ulemper, men alle typer bivirkninger er i dag en god grunn til å bytte. Disse andre er også veldig trygge, og man kan jo bytte tilbake hvis man får nye bivirkninger. Så vi har jo et helt annet armamentarium nå da. Og så merket jeg meg jo at hun sa at dette var liksom en ikke ordentlig kreft, bare litt kreft, og det er selvfølgelig ikke sant. KML er en veldig alvorlig sykdom hvis den ikke blir behandlet, så ender den alltid med enten en transplantasjon eller død, men nå har vi veldig gode muligheter for å behandle den. I motsetning, og det er faktisk sånn nå at i gjennomsnitt så lever KML-pasientene som blir passet ordentlig på like lenge som normalbefolkningen, de som blir diagnostisert i kronisk fase. Så det er klart at det er en alvorlig kreft, men i forhold til de fleste andre kreftformer så har det jo glitrende utsikter. Og i forhold til broren til denne sykdommen, akutt myelogen leukemi, så er det en helt annen historie. Men jeg skjønner at det oppfattes urettferdig, og ja, jeg skjønner det, men diskuter bytte, for det kan løse bivirkningsproblemene. Hva er sjansen for, vi har fått inn et spørsmål her også, hva er sjansen for at enkelte bivirkninger vedvarer til tross for at man stopper med medisinen? Nei, altså de bivirkningene som skyldes medisinen, de vil jo ikke vedvare. Men sjansen for å få nye plager, og det har særlig vært muskel- og leddplager, den tør jeg ikke helt angive, men jeg tror det er publisert 30-40
tals pasienter blant mange tusen som har stoppet. Sånn at det er jo ikke noe vanlig tilstand. Og det finnes jo behandling for de symptomene også, som gjør at den spesielle situasjonen kan lindres. Og i verste fall så kan man gå tilbake på tyrosinkinasehemmelen. Ja, vi har fått et spørsmål her fra en som sier at han fikk KLM i 2004 og har gått på imatinib siden da. Og så var han med på den første stoppundersøkelsen i regi av deg, men måtte begynne på tabletter igjen. Så ble han spurt om en ny stoppundersøkelse, men forstod da at han måtte inn til Oslo på alle undersøkelsene. Og han er i full jobb og bor i Kristiansand, så det var ikke så enkelt. Så stemmer det, spør han. Altså det er han må i hvert fall innrømme til noen, men det er jo mulig å få til, og særlig har jo koronaen nå lært oss at vi kan ordne veldig mye ting på FaceTime og med telefonkonsultasjoner, sånn at det stemmer ikke på samme måte lenger, men litt kontroll må vi ha med de som er med i studiene, altså hands on, for ellers så blir det kan lett bli for komplisert. Vi er livredde for å miste kontakten med folk som ikke stopper medisiner. Men han er hjertelig velkommen til, og han kan bare ringe meg, så skal vi avtale et opplegg. Ja, men det er helt bra ut. Vi har fått et spørsmål her også fra en dame som fikk KML i 2017, og hun ligger fortsatt på mellom 0,4 og 0,2. Er det vanlig etter så lang tid, spør jeg? Nei, men vi vet at det går veldig bra med de som har såpass god respons også. Så vi ville aldri for eksempel finne på å transplantere en som har såpass god respons. Og du må huske på at når vi kan si at de som ligger under 0,1 og så har MR3, de blir gamle og dør av noe annet, så velger vi jo litt disse båsene. Fordi vi må ha noen grenser og dele inn pasienten etter. Så det kan godt hende at hun er innenfor noe som nesten lever like lenge. Så det er ikke noe... Så det kommer an på alternativene. Hvis hun har andre medisiner som er uprøvd, så går det an å prøve å presse responsen litt med en annen medisin. Men da kan man risikere bivirkninger, og det å ha 0,2... er ikke noen dårlig respons det heller. Men da må det hele tiden veise opp mot alternativene. Så det er liksom ikke hugget helt i stenen. Altså, vi lager disse båsene og undersøker deretter, og da gjelder dataene for de. Men det betyr at de som ligger rett over 0,1 er antagelig i gjennomsnitt er omtrent som 0,1. Olav? Jeg er litt annet spørsmål, men du var inne på det, og det gjelder kosten. Kostnader ved behandling. Og når man får en kreftdiagnose, så er det jo mange som tenker på avisoppslag, medieoppslag og andre steder, at man ikke får tilgang til den medisinen man ønsker å gi pasienten, for det blir ikke godkjent på refusjonsordning i Norge. Er det, ut fra det du har sagt, så forstår jeg at for pasientene her, KML-pasienter, så er ikke det noe aktuelt problem. Nei, det er ikke det lenger, men det er klart, det er jo åpenbart for oss alle at hvis ikke vi har systemer som bestemmer, som har noen kriterier for hva fellesskapet skal betale, så bryter spleiselaget vårt sammen, og det må vi verne om. Jeg mener ikke at vi skal akseptere alle avslag og så videre, men disse reglene er jo også der for at vi skal kunne betale for kollektivt de som er uheldige og blir syke. Og hvis det bryter sammen, så får vi en veldig dårlig kreftomsorg, altså. Neida, det var overhovedet ikke prinsippet. Neida. Det var om Neida, det var men, noe men, som men, pasienter nå har, kan til, møte. Altså, dette med Glivec og KML, det er jo en sånn, nærmest en penicillin-effekt. Altså, det var ikke nødvendig å kjøre
lange studier. Det var helt åpenbart at dette virket nesten uten å gjøre studier. Så, sånn at, men det er klart at det er masse andre kreftmedisiner som, hvor man har langt mer marginale effekter. Og da er man nødt til å veie opp mot hverandre, for vi kan ikke... Nei, men da har du en positiv melding til de som har denne diagnosen. Når det gjelder KML, så er ikke dette en utfordring nå. Men en utfordring som Tone, som vi så i filmen fra Kristiansand her, nevnte, var jo at hun hadde jo gått to år uten at sykdommen hadde blitt oppdaget, selv om hun gikk til lege og mente at noe var galt. Ja, til det så er det å si, det er kanskje litt flåsete, men det er alltid den siste doktoren som stiller den riktige diagnosen, fordi det blir lettere og lettere. Og kronisk myelogenleukemi kan manifestere seg for eksempel bare med et høyt antall blodplater, som alt som gir CRP-økning kan gi et høyt antall blodplater. Så jeg vet ikke, detaljen kan ikke gå og vurdere det, men det er ikke noe å lure på at man kan gå med kronisk myelogenleukemi i kronisk fase uten at man merker noe. Og halvparten blir jo oppdaget på blodprøver man tar i andre sammenhenger, altså at man skal ha en førerkortattest, et eller annet. Mens under halvparten oppdages fordi man har symptomer. Og de kan være ganske uspesifikke, så det er veldig vanskelig å dømme den legen, synes jeg, ut fra det som kom fram her. Men man skal ikke bare slå seg til ro, kanskje, hvis du har gått til fastlegen og fortsatt føler at du ikke er bra, og sagt det er bra? Det er klart, hvis man føler seg syk, så er man jo syk. Så da må man jo prøve å finne årsaken. Men det mest reale da er jo å gå tilbake til samme legen og slå i bordet og si at nå får du finne ut hva som er feil med. Ja. Sånn blir den legen bedre også. Ja, ikke sant? Vi har fått inn et spørsmål til her, og det er en som har gått på imatinib i 16 år, og hele tiden på dose 400 milligram, og hatt full respons. Men er det noe som gjør at han for eksempel kan gå ned til halvere dosen? Er det... Ikke hvis ikke han har bivirkninger, vil jeg si. Altså, vi har vært redde for at hvis man gir for lav dose, så kan disse cellene på en måte, de som er igjen og har BCR-ABL inni seg, de kan på en måte få slappe av og utvikle nye strategier for å lure medisinen. Men det har nok vist seg i mange tilfeller ikke spille en rolle, men hvis han har en god respons, vil jeg heller prøve å slutte. Men det går an. Det går an, men da må man passes ekstra på, da. Selvfølgelig, å ta BCR-ABL hyppigere. Hanne, brenner du inn med noen spørsmål? Jeg hørte kanskje litt på det du sa, det han stilte spørsmål om nå, det med å redusere. Hva er grunnen til at man ikke har nedtrapping fra 400 til 200, for eksempel, før man slutter helt? Nei, det er jo ikke noe grunn til å gi halvparten av medisinen når du har tenkt å slutte uansett. Okay. Og så har tankegangen men det er jo også sånn med antibiotika, vi er jo redde for å gi for lave doser, nettopp fordi at bakteriene da lettere kan utvikle resistens. Sånn har vi tenkt med kreftsykdom også. Altså hvis du bare gir behandling med den ene hånda på en måte, så har da de cellene mye bedre muligheter til å tenke ut. De tenker jo ikke da, men du skjønner hva jeg mener. Altså å finne strategier hvor de kan utvikle resistens mot cellegiften eller mot tyrosinkinasehemmeren. Sånn at det er et godt prinsipp, tenker jeg, at enten så gir du ordentlig behandling, eller så lar du det være men når det er sagt, så er det jo mange som har intoleranse og som tolererer ting på halve dosen, og det ser ut som det går bra, så vi har vel ikke egentlig noe veldig god støtte for at det jeg sier er sant, men det er den tankegangen som ligger bak da.
Og nå tenker jeg litt i forhold til det med å bytte medisiner. Jeg vet jo selv at jeg sitter litt langt inne fordi at jeg har respondert så veldig godt på Glivec i mange år da, før jeg gikk over til Imatinib. Er det noe, hva skal jeg si? Er det uheldig å prøve hvis jeg opplever at nei, nå har jeg så mye plager at jeg ønsker å skifte? Er det noen ulemper ved å gjøre det, eller er det verdt et forsøk hvis den føler at den har redusert livskvalitet ved den medisinen? Altså det er verdt et forsøk, men det er jo sånn at det er ingenting som ikke har en pris. Nå snakker jeg ikke om penger, men Dasatinib for eksempel, det øker sjansen for at du kan få autoimmune fenomener, men det kan være det er som regel enda bedre for effekten mot KML. For jo mer sånne fenomener man har, jo bedre er responsen mot sykdommen. Men det kan jo være plagsomt. Men det er jo, det oppdager man jo, og det er jo håndterbart, og det går jo bort igjen hvis man slutter med medisinen. Og så er det litt ubehagelig med Nilotinib, som jo er veldig spesifikt, det er en enda mer potent på en måte Glivec, eller Imatinib, det er at hos noen med karsykdom så har man sett at det kanskje akselererer åreforkalkning. Det der har vi vel ikke skjønt helt hva som skjer, men det er en observasjon som jo er litt ubehagelig for en medisin som man potensielt skal stå på i mange år. Og så er det noen mutasjoner som man må, hvis man har manglende effekt på grunn av mutasjoner i denne lommen på BCR-ABL, så er det noen medisiner som virker og noen som ikke virker. Det er en som spør her om det er noen forskjell på bivirkninger utifra alder og kjønn? Nei, det tror jeg ikke vi kan si sånn. Det som jo er veldig vanlig med Imatinib, da, det er at, eller tyrosin kinase generelt, det er at det påvirker noen celler i det ikke viljestyrte nervesystemet i tarmen, sånn at man får litt mer fart på tarmen, litt løsere avføring. Og så er det dette med hudforandringer, eller hudutslett, og dette med væskeretensjon. Det er vel kanskje det vanligste ved Imatinib, men det er altså det, jeg tenker at disse medisiner har kanskje vært særlig viktige for de eldre, fordi at de hadde så få alternativer før, de kunne ikke transplanteres fordi de ikke tålte det, og de tålte interferon mye dårligere, men det er ikke noe holdepunkt for at eldre tåler disse tyrosin kinasehemmerne dårligere enn yngre, så vidt jeg vet. Vi må snart runde av. Jeg har fått to spørsmål til her. Det er en som sier at hun har hatt KML i 6,5 år og gikk på 400 gram Glivec i ett år og deretter på 300 milligram på grunn av bivirkninger da. Men burde hun heller vært bedre fulgt opp enn om hun hadde fortsatt på 400 milligram? Nei, altså det som vi har vært inne på her, så har vi jo hatt, det har liksom ikke vært anbefalt å gå under 400 milligram, i hvert fall ikke under 300 milligram. Men på mange av de andre så har vi vært nødt til å gjøre det, fordi at bivirkningene har vært for store på de dosene som er anbefalt, og meg bekjent så har det gått veldig bra. Sånn at det kan godt hende at den forestillingen vi har hatt har vært feil, og at kanskje går bra med mindre doser. Men det er litt ulogisk at eller det er logisk i hvert fall at både bakterier og celler, kreftceller, de på en måte får bedre betingelser hvis de blir utsatt for mindre doser av det som skal stagge dem, da. Men her er det individuelle forskjeller, og akkurat når det gjelder Imatinib, så er det også vist at det er en pumpe i membranen på cellene, hvor det er genetisk variasjon, sånn at noen pumper mye Glivec inn i cellene, der det skal virke, andre
gjør det ikke, og det kan forklare manglende respons. Så det kan godt hende at hun som nå får, eller han som får 300, har gode sånne pumper, sånn at 300 er nok for... Så dette vet vi jo ikke egentlig nok om. Og tendensen, eller det har gått mer og mer i retning at det er greit å forsøke mindre doser. Og så må jeg huske på at når vi starter og prøver ut en medisin, så velger man seg en dose som basert på sånn farmakokinetiske modeller, men også dyreforsøk, har vist seg å være ikke kanskje toppdosen som tolereres, men en rimelig dose. Og så kjører man en svær studie, og så får man resultater, og da gjelder egentlig resultatene for den dosen. Vi kan ikke da si, da må man egentlig kjøre samme studie med 300 milligram, og se om det er det samme som 400 milligram. Men det vil ikke, er det ingen som vil gjøre, for det koster masse penger. Så det vil ikke firmaene gjøre. Vi har fått et spørsmål om forskning her også. Hva skjer i nyeste innen forskning? Er det noen nye medisiner på gang? Som jeg sa, så er det et nytt nå som er ferdig med fase 3, og som har et litt annet virkningsprinsipp, da, men som også påvirker BCR-ABL, sånn at det ikke kan binde adenosin trifosfat, som er på en måte bensin det molekylet må ha for å gjøre de gale tingene. Så det skjer jo mye på forskning, og det skjer jo mye på andre leukemityper som har relevans også for KML. Men på en måte så er KML en enklere sykdom, fordi der er det sånn at dette Philadelphia-kromosomet, eller denne BCR-ABL-en, det er tilstrekkelig. Så bare det eventet er tilstrekkelig til at cellen blir en kreftcelle. I mange andre kreftformer så må du ha flere sånne forandringer. Og da er det også mer suksessfullt å bare sikte mot det molekylet. Ja, Hanne, har du noe? Jeg kunne ha stilt mange spørsmål, ja. Jeg vet ikke hvor lang tid vi har. Nei, vi kan nærme slutten. Ja, det var det jeg hørte du sa. Ja, men det jeg tenker bare sånn konkludere med, eller oppsummere med, er at det blir sagt at gå i dialog med legen din. Det er det du sier, Gededal. Altså, gå i dialog med legen, enten det handler om bivirkninger eller mulighetsrommet for å bytte medisin eller slutte med medisin. Absolutt. Mm-hmm. Og det er ut fra telefoner jeg har fått på likepersonstelefon, da, så vet jeg at det er i hvert fall et par tilfeller hvor vi har snakket om det, og vedkommende har sagt etterpå at de har byttet medisin og fått en bedre livskvalitet. I utgangspunkt på noe de tenkte at var for bagatellmessig å nevne for legen. Fordi vi er jo en gjeng som føler oss heldige fordi vi har KML. Og det er jo det vi hører, og vi skjønner jo at det er det. Men jeg skal likevel ikke se bort fra at de bivirkningene er godt å bli kvitt, da. Så det må være det jeg sitter igjen med, i hvert fall, at du går i dialog med legen din, og har du hatt gode verdier gjennom flere år, så tematiser gjerne det med å slutte, prøve å gå i gang med det. Men det er jo ikke riktig at det er heldige som har KML. Altså, det er jo en sjelden sykdom, og i hvert fall for unge. De fleste av oss får jo kreft hvis vi blir gamle nok, men for de fleste så skjer det jo i langt fremskreden alder. Men det er jo en sjelden sykdom, så det er jo uflaks i nabolaget ditt. Det er ikke så mange andre med KML, så du har ikke flaks sånn sett. Men når du har hatt uflaks, så kunne det vært verre, for å si det sånn. Så er det å ha perspektiver på det, og jeg tror faktisk at det er ganske mange med KML som synes det er fint å høre du sier nettopp det, da. Det var jo en som stilte et spørsmål, hvorfor viser vi bare de gode historiene? Og det er klart det er mange som sitter og har veldig mye bivirkninger som gjør for eksempel vise at de ikke kan jobbe, og det er jo den store forskjellen kanskje fra før og etter. Så, Det er mange som har plager, det er ikke noe å lure på det, altså. Men igjen så er det er liksom hvilket referansesystem man velger. Men for den det gjelder, så er det jo bare et referansesystem. Men nettopp derfor så er det kanskje ålreit også å stille spørsmål om man kan bytte
bytte medisin, da. Ja, og det er, og det er jo sånn at alt er på en måte farlig. Det er kanskje farlig å bli stående på medisin, kanskje farlig å bytte en medisin. Så, eller, alt har en risiko, så man må bare bli enig om hvilke risiko man vil ta. Og det kan man selvfølgelig ikke alltid si på forhånd, men hvis man har en dialog, så går det an å bytte tilbake igjen, og det er ikke farlig å bytte medisin. Det må bare følges opp. Ja. Takk skal dere ha. Da gir jeg ordet til Olav på tampen her. Ja, da vil jeg si takk til dere som har tatt tid og vært med på dette seminaret. Takk til dere som har vært med og bidratt og gitt eller delt lærdom fra dere. La meg også si en ting. Vi har ikke snakket om covid-19 i dag, men husk en ting. Din behandling skal fortsette. Du skal ikke nøle med å gå til leger eller til sykehus eller poliklinikker for å følge opp nettopp de spørsmålene som Gjedde Dahl nå har reist her. Ikke nøl med og ta vare på de avtalene dere har. Følg de opp, men lag gjerne nye avtaler når det er behov for å diskutere med legene. Det har med din helse å gjøre, og det er viktig selv om det er en epidemi rundt oss. Jeg tror det er det viktigste meldingen jeg har her. Så kommer vi som organisasjon selvsagt til å ha mer skriftlig materiale, mer på internett, Facebook, og få ut informasjonen så mye som mulig, og regne med at i 2021 så vil kommunikasjonen skje enten via disse webinarene eller i form av skriftlig materiale. Jeg tror ikke vi verken i lokallag eller sentralt kommer til å ha noen samlinger hvor vi møtes, dessverre, men samtidig så er dette en bra form for å formidle informasjon og kunnskap. Så tusen takk.